God dag. Nå det blitt mandag 31. desember. Jeg i Kaokenland. Har vært i Hartmann Valley. Og nå skal over til Marienfluss Valley. Og da må man krysse noe små fjell. Og det jo ikke bare. Så jeg tenkte jeg skulle få lov til å bli med på tur. GPS-en kaller det bare for Bad Bad Road. Jeg kjørte der i fjor, så jeg husker også den der. Så da tar vi bare oss og gjør sånn. Jeg får rigget til kamera her, så vi håper at det ikke detter ned underveis. Der, da ser dere det samme som meg. Gjør litt sånn, yes. Og da, ja, vi starter uten noe ekstra styr. Det starter ganske pent og greit her. Så dette her bare dagligdags. Bilen har litt å jobbe med, da. Forresten to biler som kjører foran meg, men jeg stoppet akkurat dem litt forsprang, så slipper vi kanskje å bli hindret av de. Det tar litt tid å kjøre gjennom her. Sånn. Det var en liten bakke. Og så ser det jo bare pent og greit ut. Og sist natt så var jeg på Marble Community Camp. Stille og rolig sted. Helt i begynnelsen av Marienfluss. Ingen andre campere der. Bare meg og besøk av noen hunder og noen esler som kom og lurte hva jeg drømmer. Så nå i dag så skal jeg først opp til Kunene River. Så GPS-en har et waypoint der oppe som heter Swimming Hole Crocodile Free. Så jeg tenkte jeg skulle se hvordan det så ut. Det gikk opp med en liten svømmetur. Etter det så er Camp Synchro. Og så skal jeg være der til i morgen. Så Camp Synchro var også i januar i år. Og veldig flott sted. Nesten så langt nord i Namibia som man kan komme. Nord-vest i Namibia. Kaokenland, ganske stort område, veldig tynt befolket. Tror jeg så at det var 48 000 kvadratkilometer eller noe sånt nå, og hver person som bor her har 2 kvadratkilometer for seg selv. En kvadratkilometer er vel 1 million kvadratmeter, så hver person her har 2 millioner kvadratmeter for seg selv. Det er jo ikke sånn kjempeille, da. Vi ser her, liten bakke nedover igjen, og så da bruker vi Downhill Ascent Control, fancy navn. Den har i hvert fall blitt veldig glad for at den funker. Da må jeg ta beina vekk fra alle pedaler, og så gjør bilen resten selv og holder en sakte og rolig fart, og at hjulet beveger seg jevnt. Der flotta det ut litt igjen, så må jeg ta den, og la bilen trille. Skal vi se. Hvis jeg husker rett fra i fjor når jeg kjørte her, så er dette et av de trange stedene. Det er det. Så her skal jeg ha enda lavere fart. Så her setter vi den i 4 lag. Klikk, klikk. Og så, grunnen til at jeg hengte opp kameraet nå, er at jeg trenger virkelig begge hendene for å styre og holde meg fast. Og prøve å se hvor i alle dager veien går. Ikke veien, men hvor det er trygt å plassere hjulet. Skal vi se her. Knirker og brakker litt, ja. Så har vi Downhill Assist jobbet litt for seg selv. Da kryper vi sakte nedover i 4,1 km i timen. Mer enn fort nok her. Da tar jeg av den. Og så... Da er vi lave
en serie, så det går jo ikke veldig fort da, men skal vi se hvor langt det var til neste. Jeg tror vi kan bare ha en lav serie, og så kjører jeg, for at jeg tror jeg skal ned en aldri så liten bratt skråning her også, rundt en liten sving her. Det skal vi. Hela sist jobba. Så dette stedet her husker jeg fra I fjor, for at her nede deler veien seg. Det en til venstre, og så går det en til høyre. Flesteparten har kjørt til høyre, og det den grunn til, for at det den beste stedet å kjøre ned. Så jeg skal til høyre her også, for å komme mellom steiner og fjell og berg. Vi ser stille og rolig over kanten her. Så det litt sånn creepy når man ikke ser hva som kommer. Der ja. Da begynner jeg å se litt hvor jeg kan plassere hjula igjen. Grann her. Skal vi se. 4,1 kilometer I timen. Det perfekt hastighet. Der flattet det litt grann ut. Da tror jeg jeg skal sette den I 4 høy. Jeg husker ikke om det var en sånn der... Akkurat til, men det kan bli med litt til der også, og se hva vi finner borte her. Sikkert skal vi jo høre litt Madonna. Slager fra en eller annen gang på 90 eller 80 eller gudene må vite når. Her var det jo regnet fineste veien da. Til og med litt myk sand mellom steinene. Skal vi se om jeg har en sånn der kneik til igjen. Så skal vi se bort her. Ellers har det vært en fin uke, så jeg fikk en ufrivillig overnatting I Kovarib River på fredag til lørdag. Fordi på fredagen så stoppet jeg for å få meg en liten matbøtte. Stoppet ned I riverbedden selvfølgelig. Da, når jeg skulle starte bilen igjen så hadde det bare klikk. Så da var startmotoren gått. Så det en lang historie, men for å gjøre et lang historie kort, så fikk jeg sendt en beskjed med noen folk som passerte. Og så ga de beskjed til nærmeste Lars, og det var en Bush Mechanic. Så han kom med bilen sin og sjekket litt, og fikk tevet meg ut. Og det også ganske utrolig å bli tevet på det som omtrent som dette her. Og mye sand og tungt å kjøre. Og ja. Når vi kom ut derfra, så var det en annen bil fra samme leiefirma, som hadde brytet ned dagen før. Så den sto der. Den hadde ødelagt drivaksjene, og jeg hadde ødelagt startmotor. Så da gjorde vi det som man skal gjøre. Da tar vi to biler og bygger igjen. Så den lange historien så kort at nå har jeg en ny startmotor fra en annen bil. Så da, det tok jo da hele lørdagen. Så jeg overnattet der frem til søndag, og så kjørte jeg videre da. Og etter det så alt virket perfekt. Så det ikke den ting en bushmekaniker ikke kan fikse. Så
skal vi se her. Her var det jo flaut, flatt og pene å kjøre på. Det ikke noe skryte på seg dette her. Sandfylt dal. Det som det marin pluss. Og navnet da tysk, og han betyr jo Mariesdal. Veldig kort og greit. Musikk, så minnepenn med 1700 varierte sanger greit å ha med seg. Alt så mye enklere nå for tiden. Før så var det CD'er og kassetter og LP-plater, og LP-plater funket jo ikke bil engang. Nå alt så enkelt. Nå en liten minnepinne, så har man alt man trenger. Lager fra 90-tallet, Paradiso. Hva de skal like og ikke like av sånne insektmidler. Så det ikke alt av sånn der moskitospray og noen ting som funker. Så er det noen fluer som sadomasochistiske, og desto mer du slår etter dem, desto hissigere blir de. Se, nå begynner vi å nærme oss ørken og flatten nedi der. Så må du bli med helt ned på sanda. Jeg tenker vi bruker litt downhill det siste her også, ja. Det ble plutselig litt bratt. Selv om det var litt flatere veidekke, så var det bratt nok. Det er flattet ut litt, ja. Vi gjør det samme, ellers så er jeg imponert over dekka. De har holdt ingen punkteringer hittil i år.
Selv om jeg har en flenge I det venstre forhjulet etter at jeg ble tevet ut fra Kvareb River. Det var ikke veldig lett å se hvor jeg styrte den eller bak en bil som støva ned alt sammen. Så, men dekket får holde til det går, og så får jeg bytte det da. Så har jeg ellers to intakte reservedekk og litt repair kit for dekk. Så dette burde holde hvis jeg bare ikke roter meg helt opp I noen greier. Så tar alt som Skal vi se litt skikk igjen og se de andre bilene også nede her. Hvis de har stoppet, de stopper jo hele tiden da. De styrer med deg. Der, ja, så inn I bilen igjen. Der, på tiden å kjøre ut, og jeg kan også stå her og henge. Koselig å treffe mennesker, men vi tror ikke akkurat vi best friends forever og tilbringer tiden her oppe. Skal vi se. Da nærmer jeg seg veldig fort her. Så jeg tror jeg en og den andre bilen allerede nede, ja. Så vi ute og kjører på ørkenlandskapet. Kaller det ørken, men det ikke... Jo, det jo ørken, da. Fantastisk flott, hvertfall. Givende bilder av marinfløs, landskap, trær og sand og litt grass innimellom. Da vi over det verste, vet du. Da det bare flattmark resten av veien. Skal få lov til å bli med litt ut her, så skal jeg ta en runde så jeg får se på landskapet før jeg signerer ut. Her, vet du. Flotte farger og... Ja, vanlig væreoppdatering. Det bare 31 grader I dag, forresten. Og klokka nå 12.31. Så som sagt så skal jeg opp til Kunene River og så sjekke ut det der Crocodile Free Water Hole. Og så får vi ta det derfra. Så da tar vi en liten 360 her, så dere får sette dere rundt. Ser det ut her. Det godt ingen ser hva jeg driver med. Nå setter litt her ut. Runder I sanda, liksom. Skal vi se her. Da sier jeg takk for nå, så jeg vet ikke hvor lang filmingen da. Oi, just da. 19 minutter brukte jeg så lang tid. Hvis det fremdeles har holdt ut, så god nyttårsfeiring I kveld. Og så hører jeg plutselig fra meg igjen. Hei da for nå.